Nå har det gått en ny uke, og vi er inne i desember. Så nå nærmer det seg fort til jeg skal starte turprosjektet mitt. Denne uka her har jeg ikke fått planlagt så all verdens mye. Jeg tror jeg har noenlunde kontroll på det første fylket jeg skal til, som er Vestland. Det jeg ser litt mer på nå er da de to neste fylkene. Jeg vil alltid ha et par fylker som jeg har mer planlegging i enn de som kom på slutten av 2020. Ellers kan jeg jo nevne at i neste nummer av Friluftsliv så vil det stå en artikkel om turprosjektet mitt. Det kommer i salg 19. desember, så hvis du har lyst til å lese litt hva de skriver, så må du kjøpe det. Utover det så blir det litt turgåing for tida. I dag var det veldig tåket å gå, men det gikk greit det også. Ellers så snekker jeg litt på koppene mine. Det er noe jeg bruker for å koble av og tenke på andre ting, men det blir fort. Tankene svirrer fort innom turprosjektet, så. Men det er jo greit å stå der og tenke på det mens jeg prøver å lage noen turkopper. Det var det jeg hadde i dag, så da kommer jeg tilbake igjen neste uke med kanskje litt mer, forhåpentligvis litt mer konkret informasjon om turprosjektet. Da får du ha en fin kveld, og så ses vi.